I utgangspunkt stiller vi oss positive til bruk av kunstig intelligens i emnet. Vi er tilhenger av at læring skjer gjennom å prøve teknologi i hendene. En oppgave i dette emnet er et individuelt, selvstendig arbeid. Vi forstår likevel at kunstig intelligens brukes av studenter til mange ulike formål, og ønsker derfor at du er både bevisst og 100% åpen om denne bruken med oss. Hvorfor er vi positive til at du bruker KI? KI vil forandre undervisningspraksis, og det er viktig at man allerede nå begynner å få erfaringer, både for selv å lære hvordan du skal bruke KI på gode måter og for å reflektere over hvordan KI skal brukes av elever i sitt læringsarbeid. Gjennom god bruk av KI kan man effektivisere enkelte arbeidsoppgaver og få en personlig assistent, men samtidig mener vi at læreren er den viktigste for elevens læring. Det er derfor viktig at du får mange og varierte erfaringer med KI, slik at du kan ta kvalifiserte beslutninger om din bruk som profesjonell lærer. Hvilke erfaringer vil vi Høgskolen i Østfold få ved at du bruker kunstig intelligens? Vi kan lære mye av at studentene er åpne om sin bruk. Dere skal fortelle hva dere har brukt kunstig intelligens til i kommentarfeltet som ligger i tilknytning til oppgavene. Hvilke krav setter vi til deg som student når du bruker KI? Vi forventer at du produserer dine egne besvarelser, selv om du bruker KI som støtte i ditt læringsarbeid. Vi skal på vår side vurdere hva du demonstrerer av kompetanse, og derfor er det du som må produsere besvarelsen, ikke at den er hentet fra andre eller laget med KI. Da er det ikke der vi vurderer. Du kan bruke KI til å få ideer, rettskriving, få forklart noe og så videre. Dersom du har brukt KI til å få ideer, skal du oppgi KI-verktøyet og gi en forklaring på hva du har brukt det til enten i oppgaven eller i kommentarfeltet hvor du leverer besvarelsen. Dette gjør vi fordi KI er så nytt, og vi er nysgjerrige på hvordan du bruker det. Vi forventer at du bruker de fagbegrepene du blir introdusert for i modulene. Du bør være oppmerksom på at KI-verktøy ikke alltid fremstiller temaene korrekt, og at begrepene som brukes der noen ganger er uvante og rare. For kildehenvisninger vil vi ikke ha oppgitt for eksempel ChatGPT, Bing eller Bard som kilder. På samme måte godtar vi heller ikke Google som kilde. Det vil si at du må finne kildehenvisninger fra troverdige kilder, faglitteratur og lignende, til ditt arbeid, og ikke henvise til for eksempel ChatGPT på definisjoner, sitater og så videre. Her må du være nøye. Falske kilder. Ops! Kunstig intelligens kan også oppgi falske kilder, og oppgi disse som troverdige kilder har ført til flere fuskesaker i høyere utdanning. Teksten i denne videoen er laget av faglærerne i emneinnføring i IKT på Høgskolen i Østfold. I teksten presenterer vi retningslinjer for bruk av kunstig intelligens i vårt emne til våre studenter. Vi har brukt programvaren HeyGen til å lage en avatar-video. Vi har brukt et bilde av fagansvarlig Magnus Nord som utgangspunkt for avataren vi har laget. Lykke til med bruk av kunstig intelligens i studiet!